Nå vi på Herje Genbank, og her har vi tatt vare på 5 skjørestammer I Rauma-regionen. Så det herfra, vi bygger opp de stammene etter rotenominasjonen I 2013-2014. Det vi godt I gang med. Veterinærinstituttet sin oppgave her, det jo å kvalitetssikre fiskehelsebiten og genetikkbiten. Så vi sørger for at det ingen syk fisk her, og det blir ikke tilbakeført noen syk fisk til Hasteragan. Og at stammene blir bygd opp med riktig genetikk. En fisk har vi jo kjøpt opp mange ganger. Så de eldste håndene blir ganske veldig utpreget krok, dam og... Vi startet jo med å samle inn materialet til genbanken 4 år før aksjonen startet. Og så har vi holdt fisken her fram til etter siste rotenomvalg, og så har vi begynt å reetablere. Og det tar minimum 5 år hvert vassdrag. For noen bestander her så vil vi kanskje holde på I 7-8 år med reetablering før de oppe og går der vi ønsker at de skal være. Nå den bedømt, så det... så det egentlig nok da, hvis du ikke... I tillegg til levende genbank da, så har vi sædbank. Og det jo frysende laksemelke. Og den kan lagres I uendelig tid. Så det frøsende melke fra godt over 200 stammer. Og som tatt vare på geno, halstekvåren, som den lagret der. Det virkelig unikt materiale. Det ingen andre land som har greid å ta vare på så mye genetikk som Norge med det her.